Ja, det er Hjalmar-utstyret, jakken, buksa er utslitt i flere ganger, men faktisk jakka er utslitt, jeg vet du. Det er søkerjakke fra OL det her da, den som komiteen brukte. Og så fikk de noe skinn på hersa, og da måtte jeg få på, det ble litt annen type skinn da. Og så fikk jeg skiftet ut, så jeg fikk ny, de skulle slutte noe med en tid. Så fikk jeg søkerjakka som en Audun Trond brukte, så du ser så her. Lillehammer, vet du, og da fikk jeg selvfølgelig merket om Erik Winther, ordføreren ute i Ringbu, med gulltråder, så en Hjalmar er ganske fin altså når han er ute og farter. Så jeg tror ikke jeg kommer til å holde på til jeg sliter ut den av. Men for å se. Ja, til og med sliter ut i partysko på scenen, så er det helt utslitt i bare på scenen. Så. Faken, det er vakkert! Hæ? Gudbrandsdalen svar på Rune Rudberg, sier Olav. Det kunne jeg tenkt meg ordet si. Ikke når det gjelder sangen, men du verden alt det andre. Jeg har fått mye kjeft for den Runa. Han har jo fått sitt pass påskrevet, sier Olav. Ja, men han burde nok hadde han haft sitt skrev påpasset, Olav sier. Han Hjalmar, alias Håkon Sveen, er humoristen som får oss til å gapskratte. Komikeren er ikke ondskapsfull i sin satire. Bare nesten. TV Øst har vært hjemme hos Håkon Sveen på Vinstra, som fra terrassen skuer mot Feforkampen og Gudbrandsdalslågen. Nei, hva er humor? Det var vanskelig spørsmål. Humor er noe som i utgangspunktet gleder oss, tror jeg. Som det er slags... Det er med til å binde folk ihop og i slags lim. Som gjør at det fungerer. Men det er selvsagt det er mange slags humor av det, vet du. Jeg ser at i Kvam så har de en spesiell humor, galgenhumor for eksempel, som har vært nødvendig oppe i Kvam en par, tre ganger nå i det senere rommet med flommen og det. Og det er ikke mange, tror jeg, som kunne takle slik som de gjorde i Kvam når du vet, Norda for Åa i Kvam, så var det i området de kallet var Hollywood. Og så kom flommen, og så tok det da husa i Hollywood. Og da gikk det ikke med en dag i Kvam, for det området hette New Orleans. Sier du det? Så de tok det, slik, og så hadde jeg slik, skal si landemerke mellom Kvam og Vinstra, Bjørnsson-profilen. Helt oppe på toppen på fjellet. Som var, folk stoppet og så på og tok bilder, og det var selv vimpler, vet du, med Bjørnsson-profilen på slik. Men så gikk det ras oppi der da, sånn og sånn ble borte. Ja. Og da gikk det ikke langs zonen i Kvam, for da hadde de skiftet navn. Da var det ikke Bjørnsson-profilen lenger, da var det Michael Jackson. Så det gjelder å se litt humør til alle ting. Hva er en god historie? Jeg vet du er mye på kafé. Snapper du det opp litt der? Ja, i god historie. Alle folk har gode historier, altså. Bare du prater med dem, og det er like best det å være omkring litt og prate med folk. Og det merker jeg nok best når jeg slutter som lærer og også slutter innen fotballåret med der. Så tenkte jeg at nå skal jeg jobbe en del hjemme. Så jeg fikk meg i kontor. Det var ikke enkelt. Du må ut. Jeg må ut. Jeg er nok så sosial slik, så jeg farter mye omkring. Så det er ikke litt å treffe en dag ned på Søddertunet, tror jeg, på Vinstra, uten at jeg passerer folk der da. Sitter på kafé? Ja, jeg sitter ikke så mye på kafé, men jeg går i runde liksom, for å høre og stoppe og prate litt med folk og slik. Og så fenk og god historie, selvsagt. Det er støtt ingen som skal fortelle deg mye historier. Hva ser du på deg selv som? Nei, det var et vanskelig spørsmål. Nei, det er en blanding til litt og kort. Altså. Jeg ser på meg som frønning. Da. Ja. Født i Kvam, og oppvokset på Sør-Tron og bor på Vinstra. Så da blir det en slags urfrønning, tenker jeg. Jeg har vært slaktar, Elvisi. Får jeg fra gal til gal og slakta gris, og får jeg over budeie og galskjering, jo. Ja, du vet ikke, jeg. Ja, får jeg så selv fra purke til purke. Du, altså, du imponerer meg fordi at
alle skuespillere utenfra som har vært med på Bukinspill, har du tatt deg av? Ja, det er ikke så litt for dem å tåle av gubbrandstøl, vet du. Nei. Sa hun mor? Er du født i fjor? Du gjør narr. Bare en unge mest da. Jeg var ikke for prest da. Så er navnet ditt jente, så tåler oss litt da. Jeg heter Solveig. Og hva heter du? Per Gynt. Nei, jeg ble bedt om å skrive om da, vet du, til dialekt, det er inne på Gålevatnet. Mm-hmm. Per Tofte begynte selvsagt når de startet inn på der i 1980, og han pratet døl. På dele til opplegget i en første akt utover. Ja. Men det var en Per, og så var det de lokale folka. Men så, det var vel 6 år til Per var med. Når han slutta, så da var det en svensk Ole Høgne som tok over som Per. Og han tror ikke jeg har sagt de ord på Gudbrandsdøl i sitt liv. Du har skrivet om Ibsen da, det er det jo ikke mange som har gjort. Det var lykke at han skrev først. Ja, det var det. Ja, jeg tror det. Vi må si det, ja. Du, det å være komiker, har det noen baksider? Ja. Det har nok. Det er på en vis, det er ikke så litt å bli til alvorlig da. Når en kan jo kanskje ha en del å komme med på andre områder, eller være humor også. Men jeg har litt for å, det er stort sett tullprat du kommer med. Hjalmar Jonsen, deg meg kalte ned til verden, jeg kom frem, sann. I si sann, da, for da virker det mer som slik folkemusikk oppover Gubbrandsdalen, da vet dere. Det er så enkelt refreng at dere klarer det, dere her også. Vokste opp som andre unger, ble nok både snill og slem. Ja, her ble livet på Lillehammer-helgen. Ble som voksen meget vakker, med et lett og lyst humør. Ja, det er vanskelig for kvinner å stå imot en slik charmør. Sau, farken, det var ikke... Du har hatt nært samarbeid med flere, blant annet om Mari Maurstad. Ja, det har vært mye morsomt. Listen, she's calling to you, feed the birds, toppen. Jeg må nesten fortelle deg at jeg startet opp. Jeg var med og hadde rolle inn på Per Gynt ved Gålevatnet, vet du. Og Mari var med og var den grønnkledde, blant annet. Og så spilte jeg Kong Apis, og Kong Apis skulle henge seg, så da kom galgen opp da, mot Gålevatnet. Og jeg takket for meg og fikk lykke omkring hersen, og publikum bukket pent ordentlig og hoppet i den gropa. Så jeg skulle dra til tauget da. De hoppet og datten i gruppa, så lå Mari Maurstad og trekte opp kjørt og sa, sånn er det da kommet til himmelrik. Og da fant vi ut at oss hadde i grunn av samme form for humor. Så da var det også enig om at vi skulle prøve å logge i show da, så vi logge noe som heter Sex og familieliv. Og det koset oss stort. Så vi gjorde faktisk et par show til etterpå. Gud, du da! Du er så lumpent, for det er sånne menn, de opplever aldri sånne ting. Det er bare vi kvinner som har ydmykket, så ligger sånne stoler, og alt er grusomt, og riktig nok så kan man le av det. Nå ser du veldig rar ut i ansiktet. Ja. Men du har andre du har hatt mye moro med? Ja. Trønder og Døl? Trønder og Døl, Sigmund Kveli og Terje Hong. Det var arbeid som i samarbeid. År etter år? Ja, bortimot 10 år. Og det var en morosom tid, altså, og en lærerik og utviklende tid også. Så ganske forskjellige på et vis. Terje som musiker og Sigmund med si spille spesielle form for humor da, fra Pilierne. Og med Kvambers og Døla humor da, så nei, det var en morosom tid, altså. Skal Kima tøkka, hva er slutten? Sovna han og spille med han da. Han sovner! Ja, det var ikke oventet, du. Men du, nå har du skrevet et skuespill som er i kvam. Ja. Etter i fjor, og så kommer det etter i år. Ja.
Det skulle være bare ett i fjor da. Ja. Slik var det før i tiden, men så ble det ganske populært da. Og vi koset oss godt, oss som drev på med det. Og da ble det med som litt tomt. Når man var ferdig med forestillingen om i fjor. Det blir et hvert år sammen nå, kanskje? Ja, nå nærmer vi stygt 70 år, så kan jeg ikke gjøre det på lenger. Tenk på det før i tiden jeg kom. Ja, tenk på det før i tiden jeg tar en tunke brann. Før i tiden kom, jeg fikk bare før i tiden kallet tok en brann.